Her er det kamp på plass her, og det er 210. 210 Kristian Wisløv som går inn i det Arsene Hårsland. Et kjempeproblem i det posingen. Wisløv leder nå. Fikk det litt gratis der i det posingen, det godeste Wisløv. Men den grådig som en hauk og tok den for. Nummer 210, Kristian Wisløv leder ganske klart her da. Har 7-8-10 meter på Joakim Konstad. Konstad ligger på andre plass. Skal vi se om Wisløv klarer å forsvare sin hakkittkjempa førsteplass da. Kaster seg i hvert fall inn i depotsvingen og har en bra vennelse nå. Konstad, 22-23, ligger på andre plass. Og Konstad, som ligger på en tredje plass. Opp til passering. Opp til passering.